Det er ingen tvil om at norsk oppdrettsnæring har store utfordringer. Det har de hatt sin korte historikk kontinuerlig å håndtere. Men de har altså faktisk gjennomført en industriell revolusjon i utvikling, også innenfor markedskunnskap, produksjon, eksport og kunnskap i det vide og brede, som det virkelig fortjener stor respekt av, og som denne næringen hadde fortjent en større politisk honnør fra enn det man blir vitne til også i dag. Man glemmer at dette er en næring som faktisk nå har passert, eller ligger rundt en produksjon på 1 million tonn. Jeg føler at statsråden fullstendig undervurderer virkningene av de utsagn som kommer fra statens egne direktorat, som stadig vekk får lov å gå til angrep på en næring som skal overleve i et komplisert marked. Dette er en næring som har en produksjon som er opp mot 4-5 ganger større enn det norsk landbruk har i kjøttproduksjon, som har klart å få antibiotikaforbruket ned, og nå ligger på mellom 0-1% av det totale konsum antibiotika i Norge. Jeg føler at statsråden ikke tar interpellanten på alvor. Han snakker om at Høyre utøver nå på nytt igjen populistiske utsagn. Det er ikke det denne interpellasjonen handler om. Vi er på lik linje med alle andre politiske partier som ønsker å komme rømming til livs, få klare faglige anvendelser av begrepet lakselus, virkning på villaksen i forhold til produksjon av oppdrettslaks og så videre. Men en næring som skal overleve i markedet, i det internasjonale marked, som har mer enn ca. 95% eksport. Hvis vi har en statsråd som ikke begriper at denne næringen skal leve av et omdømme i markedet, så tror jeg det er på tide at regjeringen tar seg en time-out i garderoben og spør seg selv om man virkelig tjener kysten. Altså her er 20 000 arbeidsplasser, det investeres, det er 1000 oppdrettsanlegg rundt omkring i landet, det er over 220 settefiskanlegg i landet, og det er en matprodusent av rang som skal leve av omdømme. Og da kan man ikke ha en sånn slapp holdning til måten de offentlige vesen kommuniserer på, som statsråden nå legger sin hand over og aksepterer i dag. For dette er ikke til å leve med, heller for en næring som gjør sitt ytterste for å prøve å bli enda bedre på både sitt omdømme og på sin egen miljøvignett. Men hvis man aksepterer at disse vesenene, Klif, Direktoratet for naturforvaltning, som ønsker å halvere denne næringen, at de skal få lov å operere i fri dressur fortsatt, så vil dette bære gærent av gårde. Og jeg tror at hvis statsråden, i stedet for å svare på noe annet enn det interpellanten spør om, heller tar seg en samtale med disse vesen som er hans egne instrumenter, så vil det tjene både norsk oppdrettsnæring, markedssituasjon og det politiske bildet av hele denne næringen, som vi i hvert fall verbalt ønsker å støtte mer enn hva vi tilsynelatende synes å gjøre. For det bærer preg av å være til de grader halvhjertet oppfølging av denne næringen. Og det kan ikke være at kommunikasjonen skal få lov å være så upresis, at dette bildet, denne vignetten, skal få lov å henge igjen overfor norsk eksportnæring i særdeleshet, men i spesiell grad når det gjelder norsk oppdrettsørret og laks og andre produkter som etter hvert kommer. Jeg bare gjentar at vi skal være kritiske, og vi skal ha strenge krav, og vi skal ha våre djerve mål til å sette en standard for næringen som skal overleve i markedet. Jeg tror næringen er veldig klar over det, at det er norsk oppdrettslaks og ørrets omdømme i marked som er deres beste salgsegenskap. Men da kan vi ikke ha det sånn at de viktigste vesen som gir råd til regjering, til Miljøverndepartement, får lov gang på gang å gjenta sitt budskap om at dette er en næring som mangler miljøkunnskap. Det er ikke særlig motiverende for de som skal gå ut i et marked som domineres av finanskrise og skal slåss for markedsandel hver dag, og av den drahjelpen fra et departement som burde ha djervere mål når det gjelder veiledning. Takk.